Natten for en diplomat. Den dyttes fritt og løst privat. Ved pulten det klokken 1. Med 1:15 jeg godt trent. Det passer ikke meg det spor. Med karriere på kontor. Og lager sjefen en rapport. Da kan jeg være ganske kort. Ja, jeg gjør arbeidstiden knapp. Som diplomat jeg litt slapp. Være saker prompte makulert. Så her blir ingenting kreert. Jeg skriver aldri ned et ord. Allikevel byrden stor. Når arbeidsdagen krever alt, da må man roe ned totalt. Og bruke natten til noe godt. Og rekreere med noe smått. Da går jeg til Maxim. Der blir det så ingenting. Jeg glemmer det formelle og roper på en snell. Klokla Margot fra. De gjør det lett å glemme det større fødreland. Og i champagnestrøm det danses som en drøm. Når jentene får drikke, da kan man stikke. Klokka